Ja, hei, mine venner. Nå står jeg på den plassen hvor Nokas-ranet ble foretatt midt i Stavanger sentrum. Det var rett bak meg. Nokas holdt det før i tida. Skal vi ta oss og kikke oss litt rundt her? Det er jo helt i overkant av Selvelands ørken, dette. Ja, der er altså Nokas-bygget. Eller hva da? Norges Bank holder jo fremdeles til der da. Ja, vi leser det nå. Og så hadde vi det som var Hetlandsbanken. Det er nå et sånt utbyggingsprosjekt, vet ikke hva de holder på med. Men dette var Hetlandsbanken. Og så har du den der forferdelig stygge Stavanger Sparebank. Den har aldri vært fin en plass. Og Sevlands ørken midt i bildet nå. Og så har vi da Domkirken. Jeg gidder ikke gjøre noe ut av Domkirken, for den finnes det så mange, mange videoer av. Dette er jo trappene i Domkirken, og foran den så ligger den berømte Sevlands ørken. En plass hvor det overhovedet ikke finnes liv. Det bygget som virkelig kommer ut, det er gamle Stavanger Sparekasse. Hvordan den har fått pris for god arkitektur, det er jo helt uforståelig. Se her. Haugens legat har dette stygge bygget fått. De må sikkert like veldig godt Sevlands ørken nok, de. Her. Altså, bildet viser Sevlands ørken. Det er midt i bildet nå. Det er ikke noe mer jeg kan si enn at Sevlands ørken, det er det du ser midt i bildet. Ja, der er den der domkirken igjen da. For de som tror på den slags form for overtro. Sevland, han solgte også overtro. Han sa at det skulle bli fint der. Før så var det et aktivt og livlig torghandlerliv her. Men altså, det har blitt så værhardt. Folk liker seg ikke her. Og så er Burger King flyttet inn i det ærverdige bygget til Hauge på torget, rett bakom treet der. Og hvis du dreier deg opp i sparekassen, hva finner du da? Starbucks kaffe? Altså, her gikk vi inn før i tiden, når vi skulle inn i banken. Og i dag så er det Starbucks. Ja, jeg beklager all vindstøyen, men det er jo ekstreme vindforhold her på Sevlands ørken. Fra Sevlands ørken så har du da enda bedre utsikt til Burger King. Take me to Burger King. Og så Vågen, men det bildet det kan dere se hele veien på webkamera, så det trenger vi ikke dvele med. Jeg lurer på hva Kjelland ville sagt hvis han visste at det det var Burger King og Starbucks alt skulle handle om. Og så i ryggen hans så har du da denne fantastiske Sevlands plass. Uten noe form for liv. Foran Domkirken. Lurer på om det kommer regn. Veldig sånn truende himmel. Men det er vel det som er det mest negative her i Vestlandets hovedstad. Det at det regner nesten like mye her som i Bergen. Ikke fullt så mye, men sånn i praksis har det ingen betydning. Det er veldig, veldig få fine dager her. Og dette er ikke et unntak. Så det er vel godt mulig det begynner å regne. Det er helt utrolig å se hvor mange folk som går kledd i sånne ulltepper og kamuflasje på hovedet. Det er ikke noe kjekt i det hele tatt. Det ødelegger jo hele bybildet her med Breiavatnet. Og sosialkontoret, det har de rett og slett pakt inn. Bakom der så ser dere Jehovas vitne, holdt jeg på å si.
er nesten like gale. Frelsesarmeen, de holder til der. Det ikke noen gode organisasjoner, så de skikkelig menneskefientlige. Ja, det regner jo ikke akkurat nå i Stavanger da, men det blåste kraftig, så det blir jo dessverre litt vindsus. Jeg står i Pedersgarden. Det huset som midt i bildet nå, det grå, det nummer 50. Der bodde jeg i mange år. Hele den perioden hvor vi drev RFM på 107,7 MHz på toppen av FM-båndet. Pedersgarden hadde tidligere et nydelig brosteins dekke. Men nå er det bare små biter av det som er bevart. Det meste har blitt kjedelig asfalt nå. Ja, jeg beklager all vindstøyen. Det blåser jo kraftig i Stavanger. Jeg tenkte at vi som i fjor skulle gå ned Nedre Blåsenborg og så se på det huset hvor vi hadde lokal-tv-studio, kabel-tv-studio for RTV. Det var altså før vi begynte med ettersendinger, mens vi bare var på Nordkabel. Men det var jo en kjekke tid. Det ligger masse videoer av det på YouTube. Det mest spesielle er vel kanskje TV Rusk. Her var det voldsomt smalt å komme forbi, men det gikk nå da. Det her ser jo ut som de ikke driver særlig med mye vedlikehold. Den er jo helt avstand, stengt ut. Ja. Men ellers, det svære huset der, det hadde jo nymalt, så det så jo bra ut. Det blå huset til naboen rett over, det har blitt kvitt. Og det ser ut som det er fullstendig fullført. Der er altså Nedre Blåsenborg nummer 3. Her inne var det vi lagte lokal TV. Det var her ingenting sang «Gi faen i det». Skal vi ta oss og se på den kanskje? Yeah!
det var nog. Hun lukte også, ja, det vet jeg, det var faktisk. Ja, tøft. Jeg vet ikke, fikk du med begynnelsen også, vel? Hotell Mamma, altså det er åpent, står det nå på døren av Nedre Blåsenborg nummer 3, som altså var kabel-tv-studio til RTV. Dette huset også så ut som det kunne trenge litt kjærlighet og noen til å bo i det. Så kommer vi nå ned til et område jeg synes de har ødelagt helt. Jeg sa det jo i fjor også, altså, men jeg må bare få lov å gjenta det. Dette var jo hus Sveig sitt hus. Lederen i Blindeforbundet. Og jeg synes det har blitt helt ødelagt her, altså, i smalgangen. Det er fremdeles smalt nok, det er ikke det. Men jeg tror faktisk de har gjort det enda smalere. Og det er bygd så langt ifra originalstilen som du kan komme. Det er rett og slett det skjemmer virkelig ut. Og det gjelder egentlig alle husene nedover her. Nå får vi snart baksiden av det som en gang var Metro, radio og TV. En av de gode annonsørene våre. Det kan sikkert være greit nok å bo der da, men det skjemmer jo voldsomt ut. Og jeg vet ikke helt om jeg har sansen for det de har gjort der heller da. Altså, de gjør ikke huset vakrere. Skal vi gå over gaden her nå og se hvordan ser de fra andre siden. Sånn så er det. Ikke særlig vakkert. Er det sikkert en del som har forstått at jeg er på vei til piren nå. Skal ned og bruke av wifi-nettet de som vanlig. Så jeg var på piren på torsdagskvelden. Det var jo veldig kjekt. Sang litt karaoke. Skal vi se litt på hvordan så vi der på torsdag. Videokornet holder faktisk fremdeles åpent. Det er jo helt utrolig. Ja, her er tiden.